Nå har vi i Finn innført mobile first. Det betyr at vi har egentlig kvittet oss med alt som er av PC-er, og bare beholdt mobilene. Og det har jo løst veldig mange ting hos oss. Ikke minst har vi fått veldig mye bedre plass. Jeg er utrolig glad i endring, og nye ideer for meg er helt fantastisk. Nå som vi har begynt å jobbe kun på mobil, så er det den perfekte hverdagen for meg, for jeg elsker å sitte veldig tett i folk. Og her i Finn så er vi alle venner, så det er helt, helt supert. Jeg synes det går veldig greit, ja. Det muliggjør at vi kan være langt mer smidige, vi trenger ikke sitte så mye stille, vi kan kanskje gå ut og snakke med andre, og så er det spennende fordi man oppdager nye deler av lokalene, for folk flytter på seg hele tiden. Men jeg har prøvd å ta med noe tall til dere her. Altså når det gjelder datavisualisering, så fører det til litt mer, det er litt mer interaktivt. Utviklingen på, det er kanskje greist hvis vi tar og, utviklingen på torget da. Vent litt nå, ja, nå mister jeg det. Hva gjør dere med de som ikke får se? Det er ikke sikkert at alle trenger å se alt, hele tiden. Ifølge våres beregning er det mye mindre stråling fra en mobilskjerm enn en PC-skjerm. Ja, tallene viser at vi er på 74,97% av en vanlig skjerm. Og så er det så trygg for sånt at selv en kattepote kan trykke på den. Det som er så bra da, med dette her er at du får en helt vanvittig workflow da, som bare er helt unik. Det er helt over meg, men det er fantastisk å være med på. Til å gjøre noe sånt da. Ja, for da kan du... Det er noe helt annet. Det er noe helt... Det er kult, det er dritnytt. For da kan du ha den... Alt er jo mobil for tiden nå. Det er litt sånn, go mobile or go home. I begynnelsen så gikk det helt fint, men ganske snart da, så merket jeg at det var noe som manglet. Det trygge livet mitt, det var forsvunnet. På kvelden da, hjemme så har jeg jo selvsagt PC-en min. Der har jeg jo et helt rom med masse skjermer. Så da sitter jeg og drømmer tilbake da, til hvordan jeg hadde det før på jobb. Vi har jobbet i lang tid forebyggende med Musheim-problematikk, men det er jo nå borte. Så nå begynner vi å tenke på andre områder vi kan jobbe forebyggende. Det er noen som har kommet til meg og klaget litt over overbelastning av tommel på grunn av denne slide-tommelen som de da bruker mye på mobilen. De som har vondt, de får finne fram ispåsen og kjøle den ned på den måten, tenker jeg. Mitt nye slagord, det er PC nei, mobil gjør jobben i en fei.